Det sies at hesten ble temt for over 6000 år siden. Siden den gang har hesten vist seg som en enorm ressurs med enestående tilpasningsevne. De som nytter seg av hesteassisterte intervensjoner gjennom inn på tunet, får mestringsopplevelser med hesten gjennom utvikling av kommunikasjon, tillit og samarbeid. Hesten fungerer som en brobygger for kommunikasjon. Det fine med hesten er at den ikke dømmer ut ifra bakgrunn eller bagasje. I stedet for er responsen umiddelbar og ærlig, alt etter hvordan mennesket håndterer den og oppfører seg. Det samspillet her regulerer personen sin adferd effektivt, og etter hvert lærer en seg de sosiale spillereglene mellom hest og menneske. Tilliten som oppstår gir ikke bare glede og trygghet, men også en enorm mestringsfølelse som en kan ta med seg videre i livet. Hestassisterte intervensjoner gjennom inn på tunet kan gi dem med fysiske handicap bevegelsestrening for motorikk og balanse. Tilbydere får høre at hesten låner med sine foter, og de ser hvor mye det betyr for bevegelseshemma å komme seg ut i naturen på den måten. Å få kjenne på ansvar, mestring og gjensidig respekt gjør at den blir tryggere på seg selv, og mer bevisst rundt egne tanker og handlingsmønster. Rolige turer i naturen åpner for mange gode samtaler.